Jeg heter Sigmund Lier, jeg er ordfører i Tysvær kommune. Kommunestyret i Tysvær ba meg i mai om å jobbe politisk opp mot sentrale myndigheter for å snu vindkraftregimet. Sammen med en rekke kommuner, 200 i tallet, jobber vi nå inn mot Stortingsmelding 28 for å sikre at det skal være plan- og bygningsloven som skal gjelde ved bygging av vindkraftverk. Bare på den måten kan vi sikre at lokale myndigheter, innbyggerne der vindkraftverket skal bygge, får være med og bestemme. Sammen med naturressurskommunene, sammen med KS, LNVK og andre, vil vi jobbe hardt i høst inn mot behandlingen i Stortinget for å sikre at et samlet storting tar tak i vindkraftregimet og sikre at det kommer på lokale hender og at lokaldemokrati får gjelde. Mitt navn er Tor Pundsvik. Jeg er styremedlem i organisasjonen La Naturen Leve, som jobber mot landbasert vindkraft. Jeg har jobbet i mange år med vindkraftsaker, og det er et tema som er særlig dårlig behandlet, og det er hva vindindustrien gjør med folkehelse. Og det er folkehelse i form av skader som kan være på hørsel, på hukommelse, på søvn, nattesøvn, og det kan også gå på mentale forstyrrelser, og det kan gå på at man rett og slett føler en stor sorg og depresjon knyttet til at det landskapet man er glad i blir ødelagt. I tillegg så kommer en stor belastning i veldig mange av lokalsamfunnene av at folk settes opp mot hverandre. Folk som har vært vant til å stå skulder til skulder og kjempe i fellesskap i lokalsamfunnet, blir nå satt opp mot hverandre. Noen får en gevinst, mens andre betaler en regning av de store anleggene som kommer. Hei, mitt navn er Erik Thoring. Jeg er daglig leder i Naturvernforbundet i Rogaland. Og jeg vil si til alle rogalendinger at om ett år så er det det jeg vil kalle et skjebnevalg. Det er stortingsvalg. Og for alle oss rogalendinger som er opptatt av naturen vår, så vet vi at det foregår enorm nedbygging i form av vindkraft. Det er mange som ser på det med stor sorg og fortvilelse. Og det kan vi gjøre noe med, og det kan vi gjøre ved at 2021 blir et vindkraftvalg. Så ønsker du å ta vare på rogalandsnaturen, så må du ta kontakt med din politiker, ditt parti, og kreve at vedkommende sier et klart og entydig nei til vindkraft på land i Rogaland og i resten av Norge. Gjør det. Takk. Hei, jeg heter Arne Nævra. Jeg er stortingsrepresentant for SV. Men tidligere så var jeg også naturfilmskaper. Vært det mange, mange år. Lagde dyrefilmer for NRK blant annet. Og da reiste jeg jo veldig mye rundt i land og så hvor mye flott natur vi har. Men jeg har så da, og jeg har sett det spesielt senere, hvordan vi nedbygger natur bit for bit i dette landet. Vindkraftprosjektet vi har sett de siste årene har vært med på å ødelegge masse norsk natur, og mange nye sto for døra. Jeg er imot det, og jeg synes prisen blir for høy å offre så mye natur på klimaets alter. Det er det ikke verdt. Det står viktige slag nå i høst. Det er viktig at alle snakker med sine stortingsrepresentanter, uansett hvilke partier man tilhører, sånn at man får en god behandling på å endre konsesjonsrutinene på Stortinget, altså NVE. Og det betyr at vi må ha la plan- og bygningsloven gjelde, ikke energiloven. Vi må ikke ha statlig plan som tres nedover lokale myndigheter. Jeg er imot at det er sår i landskapet etter mange av disse utbyggingene, men jeg er også veldig imot at det blir sår i lokalsamfunnene, og sånn har det blitt etter den overkjøringen som har vært mot lokaldemokratiet.